Vi kommer nå til hvordan vi skal få de knappene til å stå ved siden av hverandre i stedet for under hverandre. Så det vi holder på med da, det er noe som heter layout. Så hvis vi går på edit der, så ser vi det sånn da. Det vi trenger for layout, det er noe som heter row. Og det er det man kaller for en rad. Man kan tekste det som en rad i en tabell. Så jeg drar bare den inn der. Og da ser du at noen firkant er oppe her, og så står det row 1. Og så forsvant alt nedene her. En sånn her row, den bruker du til å putte elementene inni, sånn at du kan ordne dem sånn som du vil ha dem. Så hvis jeg nå prøver å putte bildeviser inn i den rowen, bortsett, jeg kan ta den bildeviser, og så droppe den inn i der, og så vil den være der inne i stedet for der nede. Den gjør likadan med bildet. Men da ser du at, oi, den blir liggende ved siden av hverandre, i stedet for under hverandre, sånn som vi ville ha dem. Og det var jo litt tragisk. Men hvis jeg vil at de skal ligge under hverandre, så kan jeg ikke bruke row, da må jeg bruke column, altså kolonne. Så jeg tar en sånn der kolonne, og så tar jeg den opp hit, og så setter den sånn at du ser at den røde streken står foran row. Og det vil si at den blir det første som er inne i den der boksen som heter row. Slipper den der, ser du at det kommer opp column 1. En sånn kolonne da, den ordner elementene under hverandre, mens en row, den ordner elementene ved siden av hverandre. Så nå kan jeg ta det her bildet og så putte inn i denne kolonnen, og så kan jeg ta putte også inn i kolonnen. Da ser du at kolonnen dekker hele bredden, og at bildeviser står over, i stedet for at de står ved siden av hverandre. Men så en sånn row, den brukte du til å ordne ting ved siden av hverandre, mens en column, den brukte du til å ordne ting under hverandre. Så hvis vi skal få forrige og neste til å stå ved siden av hverandre, så kan vi jo for eksempel putte dem inn i denne row 1, men vi kan også lage en ny row, der de skal få lov å stå for seg selv. Så jeg skriver inn row der, så putter jeg inn en row inni her. Ser du at den havner på toppen? Det var ikke der jeg skulle ha den. Men akkurat som med de programmeringstingene, så kan du kollapse det her opplegget, og så bare få det til å stå row 1. Så tar jeg row 1, og så drar jeg det opp. Og nei, det gikk ikke. For nå havner den inn i row 2, og det skal ikke være den row 1, den skal være rett under start. Så det tar kanskje litt tid for deg å finne ut av det der, det blir litt som pirk, men du er nødt til å få de her tingene til for at du skal kunne ordne layouten på siden av det ordentlig. Og siden det her er row, så vil jo de tingene som du putter inn i der, de vil stilles opp ved siden av hverandre i stedet for under hverandre. Så jeg putter den forrige inn i der, og den neste inn i der. Da ser du at, oi, nå står de fint ved siden av hverandre, de to knappene. Som egentlig var det vi var ute etter til å begynne med. Men dessverre så har de tatt opp nesten halve, de har tatt opp halve siden, bare de der to knappene. Og det vil vi ikke skal skje. Så vi kan bestemme hvor stor de skal være, row 1 og row 2. Så jeg går opp først på row 1. Row 1, der hvor bildet er og der bildet viser, så den bildet skal dekke ganske mye av den siden eller skjermen her. Så da går jeg hit bort på høyden på det, og så sier jeg relative size, og så sier jeg, la oss si at vi skal ha den til 75%. Da ser du med en gang at den begynner å dekke en stor del av siden. Men kan gå opp til 85%, så ser du at de her neste og forrige, de tok bare litt plass nå. Så kan jeg fortsette sånn. Men vi kan gå tilbake til å la den være sånn som den var. Oi. Og da får du 50%. I stedet så kan vi jo endre hvordan den er row nummer 2, hvor høy den skal være. Det er jo kanskje litt lettere. Så hvis jeg da går på prosent der, så velger jeg 10 på den, så ser du at, oi, nå har det bare bittelitt plass til de to knappene inni der. Kanskje 15 er bedre. Sånn.
Så en annen liten miss her, det jo at de to knappene står jo helt inntil hverandre, så hvis jeg går på den neste knappen, så ruller det ned i det her, til jeg kommer ned til margin. Vi har jo en margin topp på den, det er jo greit. Men vi vil ha en margin for neste knappen der, så vil vi ha en margin right, altså til høyre, la oss si på 12 pixler, så vil de gå litt bort fra hverandre, de der to. Så det var litt om layout. Jeg bruker ofte å blande sammen row og column, så jeg ikke husker helt om de ordner seg ved siden av hverandre, men det er jo bare å prøve litt for å finne ut av det når du skal designe en sånn side. Så på den måten så kan du dele det inn i mindre layout-grupper, sånn at de tingene som hører sammen, eller skal høre sammen, de blir stående sammen. Men det som har skjedd med denne bilden nå, image, det er at den egentlig den blir mindre enn før. Fordi nå utgjør den bare 25% av høyden til den boksen her, som nå er da 85%. Så i stedet for at vi har den på 25% der, så kan vi sette den ut til 30%. Fordi nå er den inne i en boks som er mindre. Da kommer vi litt tilbake til det jeg snakket om helt i starten. Det her med parent og children. Altså foreldre og barn. Den her column, den er nå på en måte mora eller faren til bildet. Så siden den er mora til bildet, så er det den som bestemmer hvor stort bildet skal være. Fordi høyden på bildet blir nå 30% av den der row 1 eller column 1. Mens i stedet har vi bare hadde den rett inn i siden her, i stedet for row og column, så var det start, altså hele skjermen, som var mora eller faren til bildet, og da er det hele skjermen som bestemmer hvor høyt bildet skal bli. Så når du endrer ting sånn her, så må du tenke på at det her med parent og children. Vi kommer tilbake til det der konseptet etter hvert på nytt igjen. Men nå synes jeg den appen begynner å se litt ok ut, så jeg tar en preview. Ser du at forrige og neste knappen, de er jo på rett plass, men de ligger feil. Så gå tilbake til neste knappen, og så det der med marg, den var jo feil, fordi at den knappen skal jo ikke ligge på den siden. Så vi prøver, her går vi bare her opp, og så bytter vi på rekkefølgen på de to, sånn som vi gjorde i sted. Sånn at vi får forrige foran neste, og så kan vi gå på den der forrige knappen, du kan også trykke der. Og så tar vi og setter høyre margin på den til 10. Sånn at forrige er foran neste. Da har vi en preview. Og så. Sånn. Da sier jeg meg litt fornøyd med den appen der. Det er på en måte sluttproduktet. Og det produktet skal vi nå prøve å få vist på mobiltelefonen. Det er neste video.